Juryen har bestått av journalist og forfatter Alexandra Bevefjord, forlagssjef Marianne Fuglesø Nilsen og forfatter Chris Tvedt, som også er juryens leder. Og det var ikke noen liten jobb de tre gjorde i januar og februar. Hele 118 manuskripter utgjorde en anselig mengde tekst. Kasser og bunker fylte opp kontoret til Marianne. Men etter to måneders intens lesning og diskusjon fikk jeg beskjed om at en vinner var kåret, og at manuset het Hanegal. Det skal kreves mye for å få lov til å komme ut mellom to stive permer på et velrenommert og godt forlag. Og til syvende og sist så var det altså ingen tvil. Vinneren forteller sin historie med stor autoritet og et godt språk. Historien er svart, full av uhygge, men også tidvis faktisk ganske fornøyelig. Han greier å holde spenningen oppe hele tiden, han samler alle løse tråder på elegant vis, og klarte til og med å komme opp med en løsning som i hvert fall overrasket juryen. Og ikke minst har han en velutviklet sans for det litt bizarre og groteske. Vi snakker rett og slett om en skikkelig page-turner med stor underholdningsverdi. Vinnerbidraget, mine damer og herrer, heter Hanegal. Forfatterens navn er Lars Ove Sæther. Juryen gratulerer så mye med førsteprisen i Cappel Dams store krimkonkurranse. Jeg er imponert, og ikke minst ganske misunnelig på den sjekken som Anne, nå om et lite øyeblikk skal komme opp over det været. Gratulerer! Jeg må jo si at det å stå her for meg er litt sånn ut av kroppen opplevelse. Jeg sitter på de mørke timer i ensomhet, delvis med min kones meninger i tillegg, og skrevet et plott som du ikke egentlig vet ligger det på skolestilnivå, eller er det opp på det som et forlag kan tenke seg å gi ut? Nå vet jeg svaret på det. Det er veldig godt å høre.